Ja. Nå er du på Biggin Rail. Stoker. Ja. Stoker. Ganske stoker, ja. Stoked. Nå finner vi til det samme nå. Hvordan vil du oppsummere dagen? Vil du oppsummere en ting bra? Halvdeles bra, eller sånn akkurat litt bra? Eller sånn helt superbra? Eller helt crazy? Helt superbra. Jeg blir dope når året åpner det. Men i mellomtida får vi kjøre på denne veien her.